Kjære alle sammen, tusen takk for at jeg også blitt invitert til å hilse dere på denne konferansen, denne 30. årskonferansen som dere har for å feire deres religion. Jeg hadde tenkt å si noen få ord om hva er det som preger Oslo i disse dager. Og på en måte er det som kanskje preger Oslo aller mest, er at det er en by som vokser veldig sterkt. Det er veldig mange som kommer til Oslo fra andre steder i landet og fra andre land. Vi er en by som er nesten 620 000 innbyggere nå, og vi kommer til å vokse med nesten 200 000 innbyggere til i løpet av ganske få år. Og det ser jeg på som veldig, veldig positivt i utgangspunktet. Men det er også krevende fordi vi må bygge veldig mange skoler, veldig mange barnehager og andre ting som for å holde byen gående. Det som også preger Oslo er at vi har en ung befolkning. Det er veldig mange barn, det fødes veldig mange barn, og det kommer veldig mange barnefamilier til Norge, til Oslo, både fra andre deler av landet, men også fra andre land. Det gjør at vi også må jobbe for å ha en god kultur i Oslo. Vi må sørge for at alle trives. Det holder ikke bare å bygge nok skoler og barnehager, men vi må også sørge for at vi lager en by der det er godt å bo for alle, som har ulik kultur og ulik bakgrunn, ulike interesser. En av de tingene vi jobber med i rådhuset for å sørge for at vi får fremmet toleranse, sørge for at byen er mangfoldig og at alle skal føle seg velkommen, det er et prosjekt som vi har som heter Oslo Extra Large. Det betyr at vi har en kampanje som vi startet for over 10 år siden, for å jobbe systematisk med å inkludere alle og lage en by som er for alle. Og som det vi jobber med er holdningsskapende og målrettet arbeid mot rasisme, mot fordommer og mot diskriminering. Fundamentet er at vi har laget 2 verdidokumenter, og jeg kommer til å legge den igjen til dere her, så dere kan lese nærmere hva det er for noe. Og målet med det arbeidet, det er nettopp å skape fred mellom ulike grupperinger i samfunnet, sånn at vi kan leve sammen i harmoni. Jeg har også lyst til å ønske dere lykke til med konferansen, og jeg har ikke vært i en moské i Oslo før, så det synes jeg er veldig, veldig hyggelig. Jeg har vært i Den blå moské i Istanbul en gang, men det var annerledes. Og så har jeg lyst til å si at for meg så er grunnlaget i Høyres politikk, som har 4 linjer som definerer mye av det som vi jobber for. Det er mangfold. Vi er opptatt av at mangfold er en positiv drivkraft for endring. Derfor så er det et fundament i vårt arbeid. Vi er også svært opptatt av kunnskap, og det er også en verdi som vi bygger ut fra. Det å skape verdier er en verdifull sak i seg selv, og så er vi opptatt av å spre makt, fordi det gjør samfunnet sterkere. Jeg har også lyst til å hilse Hasrad Mirza Masrul Ahmad i dag, og ønske dere alle sammen lykke til med denne 30. årskonferansen, og tusen takk for at jeg fikk komme.